Jeg er for at kastselskapet skal gå fortere. Hvis vi ikke klarer å logisk forklare oss selv eller andre at det vi gjør er lurt med tanke på fartsøkning, så det bare en myte. Det bare noe sånn, en fiks idé. Vi må liksom, og det her som vi snakket om nå, sette foten, dra foten til oss, det vil føre til at vi ikke får brems, og dermed får vi større fartsøkning på kastselskapet. Så en del sånne ting skal vi se på da. Og hvorfor vil for eksempel en sånn sak som å få et spenn over her i økt hastighet? For at da blir muskulaturen dratt ut et øyeblikk, og da får den, når den først blir dratt ut, så blir den nesten sånn på gummistikkvis, da blir den raskere kontraksjoner først sett i. Så poenget, den som ikke kan kaste spyd, den kaster for mye med hand. Den kaster det veldig fort ut, men det går ikke langt, fordi at den får ikke dratt ut skuldermuskulaturen. Så mange handballspillere skyter jo veldig raskt, men mange av dem får ikke kaste spyd, for de kaster bare med hand og ikke med skulder. Sånn at det er kanskje viktigst av alt i spydet å ikke kaste med hand. La handen bli igjen, men bare kaste med bryst og skulder. Ha følelsen som der. Men vi må ta og kaste til hverandre nå. 2-2 med 2 eller 3 kilos medisinbar. Ja.